Hjertelig velkommen til NM-studio her på Oppsal. Vi befinner oss nå på Skifer Hotel, hvor alpinistene oppholder seg. Så det litt av grunnen til at dere ser at det litt folk og bevegelse rundt oss her. Ja, I dag har det vært utfor den første konkurransen I NM her på Oppdal. Og vi fikk en ganske overraskende vinner, og en litt forventet gullvinner. Vi sitter her da med dagens utforvinner. Gratulerer så mye med gullet, Aksel. Takk, takk for det. Begynner du å bli lei av å ta NM-gull nå? Ikke noe spesielt egentlig. Det jo et helt år mellom hvert NM, så blir jeg ikke lei. Blir sulten neste gang. Så du har motivasjon til å fortsette å være med på NM? Jeg har det. Mm. Det skal, og så det vel noe sånn, jeg vet ikke akkurat hvor mange gull jeg har, men jeg må ta rekorden, så jeg må prøve å se om jeg kan ta den der. Det litt viktig rekord å ta, eller? Ja, eller det det jo litt kult, altså, ikke terget mitt, da, men nå, han har en rekord, og så antall OL og VM-medaljer, som liksom helt umulig å slå nesten. Og så, nå har jeg like mange verdenskapsseire, og så har jeg prøvet å ta den på NM-gull også, så ja, må jeg prøve å, han jo idolet mitt, eller, eller jeg jo fortsatt, men I hvert fall når jeg var liten, så prøver å slå han. Men nå begynner det å nærme seg en lang sesong over. Mm. Kan du oppsummere sesongen litt for oss? Det bra sesong. Veldig bra start I USA og Kanada. Og da, det var da utenfor Super G som gikk veldig bra der. Og det har gått veldig bra hele vinteren. Og høydepunktet vel VM-gull utenfor. Sammen med NM-gullet her selvfølgelig. Nei, utenfor Super G har gått veldig bra, og ja, de køppene, også særlig utenfor køppene, hadde jeg aldri vunnet før, så det var kult å vinne den. Så jeg fornøyd, ja, altså. Det har vært en bra vinter. Så det utenfor gullet og kanskje utenfor køppene, som du sitter igjen med som høyeste? Ja, særlig sånn som altså, øyeblikket VM-gullet, fordi køppene mer sånn jobb gjennom hele vinter. Men øyeblikket helt klart VM-gullet for, og så sesongen under ett, så det... Ja, det VM-gullet sammen da med ja, kanskje særlig utenforkøppen som du sa, som høydepunktet. Det noe du misfornøyd med, eller du føler du kunne gjort annerledes da? Det det alltid. Det mye du kunne gjort annerledes. Hvor skal jeg begynne med, tror jeg? Jeg skulle kjørt 100-del fortere I Borneo, da var liksom historiens tetteste renn, og jeg var 100-del bak, blant annet med 3. Så trynet jeg I vengen etter å på si, lede der sånn, og det kanskje en av de største rennene vi har da I World Cupen. Kitzbühel ligger ikke helt I planen, men det sånn det alltid da. Du, alle dager ikke perfekte, går litt opp og ned, så sett under ett, så det veldig bra. Og, det ikke så mye utsangere for det som har vært, for man ikke gjort så mye mer. Men nå har du kjørt renn helt siden oktober. Hvordan kjennes kroppen nå? Du sliten? Jeg jo litt, kjenner det litt da, du kjenner det kanskje mest hodet faktisk, mentalt, at man litt sånn, ikke utbrent, det jo litt farlig å bruke, det ikke det, men altså, veldig sliten da, litt sånn tom. Og så får du sånn fysisk og litt sånn, du kjenner litt rygg, knær, altså de klassiske tingene, at det litt, det har vært en lang vinter da, så tid å komme til litt på å si varmere luft og gjøre litt ting som mer skånsom for kroppen da. Så det men jeg ikke på noen måte skadet, så det ikke noe stress, det bare at ja, det har vært en lang vinter. Hvordan ser april ut for din eller? Den ser ut med først så det en uke med skitesting, teste nytt utstyr, altså lage nye ski sammen med Head da, og se om vi kan finne noe som raskere nede I år. Så på Kvitfjell. Og så skal jeg oppover til Finnmark og kjøre litt løsekjøring. Ukes tid I hvert fall, 10 dager kanskje. Og så etter det, det litt avhengig av værforholdet der oppe, hvilke dager det blir. Og så slutten av april skal jeg til Røldal og kjøre en uke på ski der igjen. Så det det jeg sa om at jeg trengte litt hvile og ro, den... du har ikke helt ferie innan? Jeg har ikke det, jeg har påskeferie da, det jeg. Men etter det så... det full gass igjen. Ja. Og I påskeavklaret, blir det skikkelig avslapping, eller? Ja, det blir avslapping. Jeg litt usikker på hva det blir, men det blir rolig I hvert fall. Det blir ikke noe... det blir ikke skisøvler, det eneste jeg helt sikker på. Det ferie... Altså, ferie for mange selvfølgelig å dra på ski og dra på fjellet, men ferie skal man jo gjøre noe annet enn det man vanligvis gjør. Og for meg så jo det jeg ellers gjør hver dag, så
da tenkte jeg skulle gjøre noe helt annet, og det da å ikke ha på seg skisøller. Men du gikk jo på videregående her på Oppdal. Hvordan er det å komme tilbake til byen du har bygd da, kanskje, som du har tilbrukt mange år i? Nei, det bra det. Jeg var jo her fra høsten 98 til våren 2002. Første året var jeg veldig mye, første par året. Etter hvert så begynte jeg å reise en del og kjøre på sirene utlandet, og da var jeg ikke her så mye, men det jeg husker jo året veldig, veldig godt. 15 år flyttet jeg hjemmefra, inn på Hybel på Oppdal. Det var eventyr det, altså. Så jeg er glad jeg gjorde det, for sånn. Det var en slitsom periode på mange måter. Det var mye nytt og mye som skulle læres, men det var veldig gøy og veldig lærerikt. Har du noen gode minner du kan dele med kona? Jeg tror det var, apropos, hvis vi snakker om skikjøring da, så var det to ting som jeg kan trekke fram som jeg husker veldig godt. For det første så var det første gangen vi trente i Hovden, altså den hovedbakken der hvor renn er nå. Det er jo kanskje Norges, i hvert fall en av Norges beste bakker, som jeg ser det. Det er bratt nesten hele veien, og rask storleis opp, så du kan kjøre mange, mange runder på en dag. Å kjøre storslalom der, det var nok det mest utfordrende sånn jeg hadde gjort. For det var på høsten, det var mørkt, det var hardt isete. Det første økta der, det husker jeg veldig godt. Det den ene delen av det, og det andre de årene jeg bodde der oppe, særlig de to første årene, så var det veldig mye snø. Snødde når den berømte nordvesten kom innover, så kom det masse snø, så vi hadde veldig mye bra løsekjøring også. Så det også husker jeg godt som litt sånn, det ikke så mye av det på Østlandet, hvis det så er det ikke så, det ikke så bratt og langt, så det var kult å komme til Oppdal og kjøre litt sammen med lokalet her da, og lære litt skikjøring som ikke jeg var så vant til. Ja. Har du noen fordeler med å stå på startstreken nå da, siden du har kjørt i bakken så mange ganger? Ikke så mye tror jeg, det begynner å bli noen år siden, men jeg håper jeg har litt i hvert fall, så det går bra resten av NMR også. Ja. Nei, men da tror jeg vi sier takk, takk, eller? Ja, men siste spørsmål før vi gir fra deg. Ja. Alexander Aamodt Gilde. Ja. Mange har spått at han kanskje blir en ny Akselundsvinner. Hva tror du om han? Ja, han har gjort det veldig bra i år, og det ikke tilfellig. Han sinnssykt godt trent og jobber hardt. Altså, jeg vet ikke akkurat hvordan jeg kjørte faktisk ikke. Han har gjort veldig bra Europa-kampfart da. Det kjørte ikke jeg faktisk. Vi hadde ikke budsjett til å bli litt dyrere med å ha litt mer folk enn å kjøre bare slam og slam. Så det hadde vi ikke penger til, så vi kjørte slam og slam. Og så begynte jeg å kjøre bulkup, og da kjørte jeg fart, og så gjorde jeg bra ganske fort der. Men han nettopp på bakgrunnen av det jeg sa, at han er godt trent da, veldig godt trent, jobber hardt, så har du, og selvfølgelig er du på ski da, er forutsetningene lagt da, for at det kan gå bra, og han har allerede gjort det bra, så det gøy, det ikke bare han, det flere andre fra den på si, aldersgruppa der som er rå, altså de er godt trent, de står på, de har bra innstillinger, så jeg både tror og håper at det kommer en gjeng der som kan gi oss litt eldre hard konkurranse. Da sier vi takk til Aksel Sundal, og nå skal vi se en reportasje om nettopp Alexander Aamodt Gilde. Jeg har lyst til å bli verdens beste. Rett fra sammenlagsseieren i Europacupen til NM på Oppdal. Navnet kan du lære deg først som sist. Alexander Aamodt Gilde, oppvokst i Lommedalen, men bor på Jær. 20 år, født 21. september 1992. Det er ikke en tilfeldighet at Alexander er juniorverdensmester av året. Det ligger mye trening bak, og man skal jo selvfølgelig ha litt flaks, da, men jo mer man trener, jo mer flaks får man. Det blir jo ikke det OL-et her, men neste, så tror jeg kan hevde meg ganske høyt opp i toppen. I Alpint Norge ser mange på Alexander som den nye Lund Svindal. Selv synes han det stort å bli sammenlignet med sitt forbilde. Ja, jeg synes det kult. Jeg vil jo si jeg har et stykke igjen, da. Men akkurat nå så føler jeg på god vei. Han er et stort menneske og et stort forbilde. Så. Under utfordrende i dag kom han inn på en fjerdeplass. Det er ganske heftig løpet. Merket du vinden godt, eller? Ja, ut fra deg merket jeg. Bra.
Det blåser litt, men jeg vet ikke, det sikkert sånn for alle. Hvordan du fornøyd med din egen prestasjon da? Ja, helt greit. Ikke veldig bra. Satt igjen litt et par steder. Jeg gjorde du noe feil som du merket at du burde gjort annerledes? Nei, det var egentlig helt ok. Da har vi fått dagens andre gullvinner i utfor her i studio. Og Maria, hvordan var det å vinne gull? Ok. Det var en drøm som kom i oppfyllelse. Ja. Hadde du forventet det når du sto på startstreken i dag? Ja, kanskje et mål langt inn i toppen, men jeg hadde kanskje ikke forventet at det skulle skje. Et håp om at det kanskje skulle skje, men ja. Men du er jo enda et litt ukjent navn for norske alpintfølgere. Kan du fortelle litt om deg selv? Jeg kommer fra Bergen, og så har jeg flyttet til Geilo når jeg begynte i 9. klasse. Så flyttet hele familien min med meg for at vi kunne stå enda mer på ski. Det er ganske vanskelig å stå på ski i Bergen. Det er 50 minutter nærmeste anlegg, og det blir veldig mye reising. Så vi valgte å flytte hele familien opp til Geilo, så der var jeg nå på skigymnas 3. året. Og stå på ski der. I år har jeg vært en del og reist ut med landslaget. Så 18 år. Ja, det er veldig hardt. Hvordan har du blitt så god som du er nå da? I dag var du jo Norges beste utfor. Trening. Jeg trener veldig mye. Jeg har lagt masse arbeid ned i det. Så det er vel bare at jeg får betalt tilbake endelig. Og som du sier, så er du jo bare 18 år. Og så har du jo vunnet en del allerede. Hvordan er planene dine, og hvilke mål har du satt deg fremover nå? Neste år så håper jeg gjør det enda bedre i Europacupen. Og kanskje få noen World Cup starte. Langsiktig mål er jo å bli verdensmester. Det er der jeg skal komme til slutt. Så det er alt andre bare mål på veien. Har du noen store forbilder som du... Ja, Aksel Lundsvindal og Lindsivon. Men du, hvordan kan du fortelle litt om sesongen i år? Du tok jo medalje i junior-VM. Er det det som har vært det store høydepunktet, eller? Ja, det var utrolig gøy å ta medalje i junior-VM. Og så har jeg noen topp 10-plasseringer i Europacupen, som også har vært veldig gøy. Hva er det som var målet før sesongen? Medalje og junior-VM og plasseringer i Europacupen, eller? Ja, det var det som var målet. Å gjøre det bra, og sånn at jeg var fornøyd. Medalje er kanskje til og med mer enn hva som egentlig var målet mitt i junior-VM. Ja, for du har jo også vært skadet. Mm. Fortell litt om det. For 2 år siden så falt det korsbånd og leddbånd, menisk. Altså veldig mye inn i kneet. Så ble jeg satt tilbake veldig. Gikk mange, mange måneder på krykker og har operert, og så ja, måtte jeg trene opp i dag på nytt. Så det var hardt, men det var verdt det nå. Det er fint. Hvordan er det å være her på Oppdal under NM-vika? Gøy. Forrige uke i junior-VM så falt jeg og knakk skulderen. Så i forrige uke fikk jeg beskjed om at jeg kunne ikke reise til NM, og jeg fikk ikke reise til Sochi. Men etter mye behandling og mye snakk med leger og fysio, så fikk jeg til slutt klarsignal til å reise nå, så det er gøy. Så det var en lettelse å stå på startstreken i dag, da? Det var gøy. Det var deilig å få lov å starte. Hvordan forventninger har du til de neste rennene de dagene som kommer nå, da? Selvfølgelig har det vært gøy med flere medaljer, men jeg er fornøyd så lenge jeg gjør det bra. Hvis jeg kommer over målstreken og vet at jeg har gjort mitt beste, så er jeg fornøyd. Men det er fart supergodt utenfor du er best i, eller? Ja, men det har gått bra i stor sal, men når jeg kjører alle disipliner. Men når du kjører alle disipliner, så må du gjerne velge vekte veldig mye og gjøre alt. Så, men nå, mot slutten av sesongen, så skal jeg kjøre alt. Og da får vi se. Altså, men jeg er jo blitt kanskje kommet inn litt i den båsen med farts, som fartsløper, da. Men jeg kan kjøre teknisk godt. Det kan jeg. Så om noen år skal man forvente å ha en bergensk alpinist i verdenstoppen? Forhåpentligvis. Det er jo litt spesielt med en bergenser. Ja, det er sånn. Det er det. Hvordan er det å være jente i den idretten her da? Jente? Ja. Gøy. Føler dere at dere får nok den oppmerksomheten som dere fortjener? Jeg vet ikke, vi har jo ikke hatt det sterkeste laget.
Men nå, jeg vil tippe at har du gode nok løpere, så kommer oppmerksomheten. Altså, du ser jo, de beste jentene i verden har jo, får jo den oppmerksomheten de trenger. Det er jo store profiler, noen Lindsay Vonn og Julia Mancuso og Anna Fenninger, det er store profiler i de landene de kommer fra. Så jeg tror du må bare bli god nok, så får du den oppmerksomheten du trenger. Men det er kanskje tøffere som jente, men det er ikke noe jeg har tenkt så. Ja, men da sier vi tusen takk for at du ville stille opp i NM-studio her i dag. Tusen takk for meg. Og gratulerer igjen med gullet, og masse, masse lykke til videre i de dagene som nærmer seg. Takk. Og det var det vi hadde her fra NM-studio på Oppdal for i dag. Men vi er jo tilbake senere i vika med flere studiosendinger her fra Oppdal. Det er vi.